Du hadde spørsmål om boliglån. Nå har jeg lest kjempemye på nettet og føler jeg har en ganske grei oversikt over nominell og effektiv rente og hvordan dette påvirker rentesatsen og hvordan tinglysningsgebyr og borettslagsandelen kommer ut. Ja, men du har jo full kontroll. Nei, jeg har jo ikke det. Jeg skjønner jo ingenting. Det eneste jeg vil er å ha en leilighet, men det er jo bare så masse forskjellige ord på nettet. Ja, men vi begynner med budsjettet ditt, og så tar vi det bare derfra.